You will see me. Okay. I want to see you. Where are you? Yeah, I'll film it. This track. Okay. Hvor skal vi gå her? Skal vi gå opp her? Ja. This track. Kan du se? Alle nye skapene har vært sagt. Little boy around you. Okay. Little boy around you, da. Se her, da. Her er jo byen. Grimtiet, vent da. Sånn igjen. Pains in my chest. Okay. Det går an å gå helt opp, da. Jeg må... Blinket til. Grunnen til at jeg filmer her, er på grunn av at det har skjedd en mordbrann i bygget her. They killed him. They killed him? Oh my god. Skal vi gå? 40 stykker som var inne. Her? I bygget her? Ja, rundt her var 40 stykker i 1871. Oh my god. Det er ikke noe, det er bare lenger opp. Vi kan jo bare prøve å gå lenger opp, da. That's a group of us. Ja, det er en group of us. Gruppa? Jo, for det var jo 40 stykker. Ja, det var 40 stykker. You are strong. Ja, very strong. Kjemme her opp, da. Det er kjent. Og det siste er kjent. Ok, grunnen til at jeg filmer her i det bybygget helse er anpustende etter at jeg går opp. Det gjør jeg opp her. Jeg vet ikke om det er noen her. Jeg synes det er borte, så. Jeg kan gå og se. Jeg kan forklare litt, da. You are brave. Ja, vel. You are brave. Det er jeg. 40 stykker som har gått vel i bygget. Vi vant å protect you. Robin, du får opp det. Ok. Det har vært et industri på byggelse her, eller? Det har vært et brann. Det har vært 40 stykker som... Var det innestengt? English. Ok. In English. Ok. God trapp. Liam. Liam. Ok. Hva er engelsk? Hva er engelsk min her da? Morsen Blaise. Melissa. Melissa. Liam og Melissa. Det er... Dying here. I'm here next to you. Okay. Are you next to me? Hi. Bort med her, så. Okay. Okay. Jeg har kjøtt etter, så jeg vet ikke om det er noe folk her. Blight. Blight? Kan du svare meg på hvordan brannen startet? Hvordan startet din brann? Som var i bebyggelsen her?
Greit. Skal vi sette oss bare litt? Oi. Hva er det? Hva er det? Jeg vet ikke. Hva er lyden? Jeg kan jo si det da. Hva er det? Det er liksom trøy. Hvem er du som er siden av meg nå? Du kan... Forgiveness. Forgiveness? Forgiveness. Mm. Ok. Du er tidligere mennesker. Mm. Forgiveness. Skal vi bare gå ned først da? Ok, så... Har du meg annet ut på meg? Nei. Hvordan nå? Ja, mikrofonen gikk forbi taket. Ja. Vi kan bytte. Ja, vi kan gå inn og se henne da. Vi kan bytte, ja. Mm. Ja, vi kan bytte, for jeg har den på denne her også. Ja. Melissa og Liam har jo vært industribebyggelse her, da. Mhm. Mm. Hva er innvåket? Mm. Innvåket. Innvåket. Hva er dette for noe? Safety. Ja, safety, ja. Safety. Safety first. I'm very happy. Okay. Why you are very happy? Why? Why, why? Hvorfor er du veldig happy? Han blir jo veldig skrevet ut helt. Skal vi gå ned her? Ja, også. Kjempelig her, Robin. Skal vi gå ned først da? Så kan vi se. Holder vi her litt? Jeg sitter på henne. Skal vi på henne her? Ser du veldig lage foto på hjertet mitt nå? Nei. Bare ut da. What do you mean with this, your brown? This is helping me. Okay. Can you tell me your name? Hva er navnet ditt? Kan du si navnet ditt? Skal vi bare gå ned? Ja? Mm. Ta hensyn oppe. Come and go. Ja? Come and go. Jeg lurer bare hva som forårsaker bra her nå, Robin. Det må finne ut flest, tror jeg. Jeg er så svitt på hånda. Han må... Cemetery.
cemetery. Are you coming from cemetery? How are you? Which cemetery? Which cemetery and who are you? Tell me, who are you? Which cemetery are you coming from? Who are doing the rituals? Who? Jeg kan jo fortelle om den bebyggelsen her. Det har vært en industribebyggelse på 1800-tallet. 44 stykker død. For det var for at Gud og meg, for at det ble brann. Hvordan? How this fire started, and why? You are a worthy. You are worthy. Okay, I don't know. Men Melissa and Liam. How are you, Melissa and Liam? How are you? Hvem er dere? Melissa and Liam. English. Arvid. Brukte dere plassen her som arbeid? Jobber dere her? Var det her arbeidsplassen deres? Skal jeg satt den her, eller? Skal vi gå opp igjen? Skal vi sitte her ut, eller sitte her? Det går ikke an å sitte her ned, ja. Nå er det ikke. Ekstra arbeid. Hvem er du? Kjerne. Ja, kjerne. I døra, ja. Hvem er du? Han kommer fra 1900-tallet. Kjerne? 1800-tallet. Ok. En overlever bra. Ok, ja, kjerne. Det står... Hva skjer nå? Jeg så den nå. Kan du fortelle oss litt navnet ditt? Hvem er du? Hei. Hvem er du? Bring. Bring? Kan du si navnet ditt? Nils, ja. Ok. Jobbet du her når det var industri? Nei. Men før
can't see. I can't see. Er det røyken som har gjort at du ikke kan se? Ja, kjenner jeg det nå. Det er som det er sånn. Kan du fortelle meg hvordan det oppstod din brann? Hvordan det oppstod? Hvordan det startet din brann? Hva var det, Per eller Nils? Nils eller Per? Nils, ja. Er navnet ditt Nils? Johanna, var det mange av dere som var fra byen her? Kull. Det er Kull som har vært her. For det var industriområder, vet du. Ja, så det har vært industriområder her også. Nærheten her, for det var jo brann. Neste bygning er gjort der, da. For det var jo beboere rundt der som brant, ja. Herregud. Så det var stor brann i hele bebyggelsen, da. I Kull, ja. Gass. Oh my god. For det her, gass. Burn down, gass. Mys. Sommer. Det var jo i april, mai. Det var bra. Ja, april. Natt til 3.14. april. Sommer. Spring. Oh my god. Det var jo nattbrann startet, 13.14. Oh my god, nå er jo natt... Nei. 9. Sorg. 9 stykker i sorg. Sorg, 9 stykker. Oh my god. Kobler. Ja, du kan jo gå. Fordi at da... Oh my god. Jeg så kom. Men det er rart da. Hvorfor at det skal bli? Ikke varme på her. Her? Ja. Ja. Kjenner røyken. Jeg kjenner røyken også. Skjønner røyken. Vi kan jo gå opp da. Bare la den bare stå her mens at vi går opp. Det er helt... Hva er gjennomblød, da? Fall. Fall. Ok. Kursen. Hvordan startet din brann her? Port. Var det noen som... Tenk på bebyggelse her, eller? Rufus. Rufus, ja. Det er jo hva jeg kommer. Gammelt norsk, ja. Rufus, ja. Det er Rufus. Hva? Rufus. For det var jo flyttet. Å, herregud. Som var... Var det mål graven? Å, herregud. Silver, det er han som sa det, altså. Hæ? Var det Silver? Kan det være Silver, ja. Hun tar ut. Nei, den er ut som... Nei, har vi gått feil, eller? 3, 4, 6. Ja.
Ok, folkens, alle dere liker videoen min og jeg er på rommet, så jeg bare slår av. Men det er jo veldig interessant. Jeg skal skrive litt rundt på slutten da. Så klikk liker, abonner. Det har jo vært kjempebra for kanalen. Support. Det er jo kjempe. Ja. Så takk jeg alle sammen som har abonnert. Hei. Hei. Så... Sanges. Nei. Åh, skjer ikke hvordan han skal slå av, eller? Ok. Ha det bra.